Leksjon 1. Naturskjønn prakt. Hei, Anna. Jeg lurte på om du ville være interessert i å bli med meg på en liten dagstur i helgen. Å, det høres nydelig ut, John. Hvor hadde du i tankene? Jeg tenkte vi kunne utforske det nydelige naturreservatet rett utenfor byen. Den med de fantastiske turstiene og fossefallene? Absolutt. Jeg vil gjerne dra. Fantastisk. Jeg håper du ville være klar for det. Naturen der er virkelig fantastisk. Jeg kan bare forestille meg. Jeg har hørt så fantastiske ting om den naturlige skjønnheten i området. Det er egentlig ganske spesielt. Har du noen gang hatt sjansen til å besøke før? Dessverre nei. Dette ville være min første gang, men jeg er så spent på å oppleve det. Vel, du får en skikkelig godbit. Turene er relativt enkle, men utbetalingen er bare fantastisk. Jeg kan ikke vente. Hvor lang tid tar det vanligvis å fullføre en av hovedstiene der? Etter det jeg har lest, er den mest populære ruten omtrent 3 timer tur-retur. Men vi kan ta oss god tid og virkelig suge inn alt. Perfekt. Det høres ut som det ideelle tempoet for å virkelig sette pris på omgivelsene. Absolutt. Skal vi planlegge å dra ut rundt klokka 10 på lørdag da? Det fungerer bra for meg. Hvor vil du møtes før vi kjører? Hva med at vi bare møtes på stien? På den måten kan vi komme i gang med turen med en gang. Høres ut som en plan. Jeg skal sørge for å pakke en fin pikniklunsj for å nyte underveis. Utmerket idé. Greit. Alt er klart da. Jeg gleder meg veldig til dette, Anna. Jeg også, John. Dette kommer til å bli et så fantastisk eventyr. Vi sees lørdag. Absolutt. Kan ikke vente. Ha en flott hvile av uken. Leksjon 2. Strukturert produktivitet. God morgen, Anna. Jeg ville prate med deg om noe som har vært veldig nyttig for meg i det siste. Fortell det. Jeg er alltid ivrig etter å lære om nye produktivitetstips og triks. Vel, jeg har forsøkt å ha en mer konsistent tidsplan, og det har gjort en stor forskjell. Det er en god idé. Jeg kan se hvordan å opprettholde en vanlig rutine virkelig kan øke fokus og effektivitet. Nøyaktig. Jeg opplever at når jeg har en jevn tidsplan, det holder meg organisert og på sporet. Jeg er enig i at det er så viktig å ha den strukturen på plass. Det hjelper oss å holde oss disiplinerte og få mest mulig ut av tiden vår. Definitivt. Og det trenger ikke å være stivt, bare å ha visse tidsblokker viet til spesifikke oppgaver er så nyttig. Absolutt. Denne fleksibiliteten i strukturen er nøkkelen. Det forhindrer utbrenthet mens vi fortsatt holder oss ansvarlige. Nøyaktig, og det har tillatt meg å være mer bevisst om hvordan jeg bruker dagene mine. Det er fantastisk, John. Å ha den klarheten og formålet i rutinen din må være så givende. Det er det virkelig. Jeg føler at jeg får så mye mer gjort, men uten stress. Det er fantastisk å høre. Balanse mellom arbeid og privatliv er så avgjørende, og en jevn tidsplan kan utgjøre en stor forskjell.
Absolutt. Ok. Jeg burde nok komme i gang, men jeg ville bare dele det tipset med deg. Jeg er så glad for at du gjorde det, John. Det er en flott påminnelse for meg om å evaluere min egen timeplan og se hvor jeg kan introdusere mer struktur. Definitivt gi det et forsøk. Jeg tror du vil bli overrasket over hvor mye mer fokusert og produktiv du kan være. Jeg vil definitivt huske på det. Takk for den innsiktsfulle praten, John. Kos deg med resten av dagen. Du også, Anna. Snakker med deg snart. Leksjon 3. Oppmerksomme øyeblikk. Hei, Anna. Jeg la merke til at du har vært veldig interessert i meditasjon og mindfulness i det siste. Jeg var nysgjerrig på å høre mer om det. Å, absolutt. Jeg har funnet ut at det er en slik gamesjanger for mitt generelle velvære. Det er flott å høre. Hva fikk deg interessert i å utforske disse praksisene i utgangspunktet? Vel, jeg følte meg litt overveldet og utbrent, så jeg bestemte meg for å prøve å innlemme mer mindfulness i rutinen min. Jeg skjønner. Det gir mye mening. Jeg kan forestille meg hvor gunstig det ville være i stressende tider. Definitivt. Det har virkelig hjulpet meg med å finne mer ro og klarhet, selv midt i kaoset i hverdagen. Det er fantastisk. Hvordan ser mindfulness-praksisen din vanligvis ut? Har du en bestemt rutine? Jeg prøver å starte hver dag med en kort meditasjonsøkt, selv om det bare er 10–15 minutter. Jeg synes det setter en fin tone for dagen. Det er en god vane å ha på plass. Å ha den konsistente tiden skåret ut må være virkelig forankret. Absolutt. Og jeg tenner vanligvis noen få stearinlys, bruker en yogamatte og kanskje noen essensielle oljer for å skape en beroligende atmosfære. Det høres ut som det perfekte oppsettet for et fredelig, bevisst øyeblikk. Jeg bør prøve å innlemme noen av disse elementene. Jeg anbefaler det på det sterkeste. De små sensoriske detaljene kan utgjøre en slik forskjell i mindfulness-praksisen din. Fantastisk, det må jeg prøve. Hvor ofte prøver du å passe inn i de meditative øktene gjennom uken? Jeg tar sikte på daglig praksis, men jeg tillater meg også fleksibilitet. Selv noen få minutter her og der kan gjøre stor innvirkning. Det er en veldig sunn tilnærming. Konsistens er nøkkelen, men det er også viktig å være forsiktig med deg selv. Nøyaktig. Målet er å gjøre det til en bærekraftig vane, ikke noe som forårsaker ekstra stress. Jeg elsker det perspektivet. Ok, vel takk for at du delte mindfulness-tipsene dine, Anna. Jeg er inspirert til å gi det en sjanse. Jeg er så glad for at jeg kunne gi noen nyttige innsikter, John. Gi meg beskjed hvis du har andre spørsmål når du kommer i gang. Vil gjøre det. Takk igjen. Kos deg med resten av dagen, og god meditasjon. Leksjon 4. Introduksjon til nye initiativer. God morgen, alle sammen. I dag vil jeg introdusere et nytt prosjekt vi skal lansere i selskapet. Det er spennende, John. Hva slags nytt initiativ har du på gang? Vel, etter mye planlegging og forskning har vi bestemt oss for å fokusere på å utvide vår bærekraftsinnsats. Det er fantastiske nyheter.
Jeg veldig glad for å høre at selskapet prioriterer miljøpåvirkning. Absolutt. Vi mener det avgjørende for bedrifter som vår å ta en mer aktiv rolle i miljøvennlig praksis. Jeg helt enig. Hva slags konkrete bærekraftige tiltak vil du implementere? Flott spørsmål. Til å begynne med vil vi gå over til fornybare energikilder for vår virksomhet. Det et fantastisk første skritt. Å redusere selskapets karbonavtrykk så viktig i disse dager. Definitivt. Vi ønsker også å revidere våre avfallshåndterings- og resirkuleringsprogrammer. Utmerket. Det alle viktige områder å ta opp. Jeg virkelig imponert over omfanget av dette prosjektet. Takk, Anna. Vi håper disse endringene ikke bare vil være til nytte for miljøet, men også inspirere våre ansatte og kunder. Jeg sikker på at de vil. Å sette et sterkt eksempel på samfunnsansvar så virkningsfullt. Nøyaktig. Greit. Jeg vil sørge for å holde deg og resten av teamet oppdatert etter hvert som dette initiativet skrider frem. Vær så snill, John. Jeg veldig spent på å se de positive resultatene som kommer fra denne bærekraftsinnsatsen. Fantastisk. Jeg setter pris på entusiasmen din. Greit. Jeg burde gå, men takk for tiden din. Selvfølgelig, John. Jeg gleder meg til å støtte dette nye prosjektet på alle måter jeg kan. Ha en flott hvile av dagen din. Du også, Anna. Vi ses senere. Leksjon 5. Voksende grønne tomler. God morgen, Anna. Jeg ville plukke hjernen din om noe relatert til det nye hageprosjektet mitt. Et hageprosjekt? Fortell det, John. Jeg vil gjerne tilby all innsikt jeg kan. Vel, jeg har forsket mye og planlagt, men jeg føler meg fortsatt litt usikker på jordsituasjonen. Jeg skjønner. Jordkvaliteten og sammensetningen så avgjørende for en blomstrende hage. Hva har du oppdaget så langt? Fra det jeg har lest, virker det som om en god, godt drenerende pottjord ville være veien å gå. Absolutt. Det et flott fundament. Og du vil sannsynligvis også supplere den med en balansert flytende gjødsel. Bra samtale. Jeg lurte på gjødselaspektet. Hva slags forhold skal jeg sikte på? Jeg vil anbefale noe som en 10. oktober 10 eller 2020-20 formulering. Det balanserte NPK-forholdet vil gi plantene dine et fint ernæringsmessig løft. Utmerket. Det veldig nyttig å vite. Jeg vil sørge for at jeg setter den nye hagen min opp for suksess. Definitivt. Å gi de rette jordforholdene og næringsstoffene nøkkelen, spesielt når det først kommer i gang. Flott. Vel, jeg setter pris på at du tok deg tid til å gi hagetipsene. Anna, alt så nytt for meg. Selvfølgelig, John. Jeg glad for å dele det jeg har lært. Hagearbeid kan være en så givende hobby. Jeg gleder meg veldig til å få hendene skitne, for å si det sånn. Hvor ofte trenger du vanligvis å gjødsle? Jeg vil anbefale å bruke flytende gjødsel hver 2 til 3 uker i vekstsesongen. Bare vær sikker på å følge instruksjonene på emballasjen.
Fantastisk, godt å vite. Ok, jeg burde la deg gå, men takk igjen for hagerådene. Når som helst, John. Jeg er spent på å høre om hagens fremgang når du får det hele satt opp. Ha det gøy med det. Det vil jeg definitivt gjøre. Vi ses senere, Anna. Leksjon 6. Beethovens motstandskraft. Hei, Anna. Visste du at selv da Beethoven begynte å miste hørselen, fortsatte han å komponere utmerket musikk? Wow, virkelig? Jeg ante ikke at han klarte å fortsette å lage så vakre verk til tross for hørselstap. Absolutt. Det er virkelig bemerkelsesverdig hvordan han holdt ut og presset seg gjennom den betydelige utfordringen. Det er så inspirerende. Jeg kan ikke engang forestille meg hvor vanskelig det må ha vært for ham, men han nektet å la det stoppe ham. Nøyaktig. Selv om hørselen ble dårligere, forble han dedisert til håndverket og sin kunstneriske visjon. Den slags urokkelig besluttsomhet og lidenskap er så beundringsverdig. Det snakker virkelig om kraften i den menneskelige ånd. Kunne ikke vært mer enig. Beethovens historie er et vitnesbyrd om motstandskraften i det kreative sinnet. Definitivt. Det viser bare at selv i møte med motgang, vil sanne kunstnere finne en måte å uttrykke seg på. Absolutt. Musikken hans fortsatte å utvikle seg og innovere, til tross for de fysiske begrensningene han sto overfor. Det er virkelig ærefryktinngytende. Tror du hørselstapet hans faktisk påvirket stilen og følelsene i hans senere arbeider? Det er et flott spørsmål. Mange forskere mener det gjorde det, på fascinerende og komplekse måter. Fascinerende. Jeg vil gjerne lære mer om hvordan hans personlige kamper kan ha formet dybden og gripende i komposisjonene hans. Meg også. Det er en så overbevisende del av historien hans som et musikalsk geni. Jeg er alltid i ærefrykt for hans utholdenhet og kreative glans. Som jeg er Beethovens arv et virkelig inspirerende eksempel på den ukuelige menneskelige ånd. Absolutt. Greit, jeg burde nok komme i gang, men takk for denne tankevekkende chatten, Anna. Selvfølgelig. John, jeg likte virkelig å diskutere Beethovens bemerkelsesverdige reise. Det er så inspirerende. Kunne ikke vært mer enig. Ha en flott hvile av dagen din. Leksjon 7. Uhyggelige shenanigans. Hei, Anna. Blir du spent på Halloween i år? Du vedder på. Jeg elsker all moroa og kreativiteten som følger med denne tiden av året. Samme her. Det er noe så lunefullt og lekent med å kle seg ut i kostymer. Definitivt. Det er en flott mulighet for både barn og voksne å slippe løs sitt indre barn. Absolutt. Jeg gleder meg til å se alle de smarte og kreative kostymeidene folk kommer med. Heller ikke meg. Hva har du tenkt å kle deg ut som i år? Jeg diskuterer fortsatt noen få alternativer, men jeg lener meg mot noe litt skummelt og mystisk. Spennende. Et hjemsøkende eller overnaturlig tema kan være veldig morsomt. Ja, jeg tror det ville være en fin tempoendring fra de mer lette kostymene. Sikkert.
Og du vil definitivt skille deg ut i en mengde full av superhelter og prinsesser. Ha, sant. Hva med deg? Har du bestemt deg for kostymen din ennå? Jeg tenker på å gå som en heks i år. Den svarte kjolen, spisse hatten og alt tilbehør virker bare for perfekt. Utmerket valg. Det vil helt sikkert være en showstopper. Du må sende meg et bilde når du har hele antrekket på deg. Absolutt. Jeg gleder meg til å komme inn i karakter. Det kommer til å bli kjempegøy. Jeg er sikker på at det blir det, og det beste er, etter at barna har tatt på seg kostymene, får de gå på trikk-or-treat. Ja, den klassiske godterijakten i nabolaget. Jeg har alltid elsket det som barn. Meg også. Det er en så morsom tradisjon. Jeg blir fortsatt litt svimmel når jeg ser alle de små spøkelsene og nissene gå fra hus til hus. Å, jeg også. Det er bare noe så gledelig og nostalgisk over det. Definitivt. Greit. Vel, jeg burde nok la deg gå slik at du kan fortsette Halloween-planleggingen. Høres bra ut. Jeg teller allerede ned dagene. Ha en skummel hvile av dagen din, John. Du også, Anna. Gleder meg til å se alle dine heksefulle måter. Leksjon 8. Sås forslag. Hei, Anna. Jeg tenker på å lage litt hjemmelaget pastasaus i helgen. Har du noen oppskriftsforslag jeg kan prøve? Hjemmelaget pastasaus høres deilig ut. Jeg har en fantastisk familieoppskrift som jeg gjerne vil dele. Det ville vært fantastisk. Anna, jeg ønsker alltid å utvide repertoaret mitt på kjøkkenet. Fantastisk. Ok. Nøkkelen til en virkelig smakfull, autentisk pastasaus er å starte med modne tomater av høy kvalitet. Fikk det? Det gir mening. Hva slags tomater bruker du vanligvis? Jeg liker å gå med en blanding av plommetomater og noen kirsebær, eller druetomater for ekstra sødme. Det høres ut som en god balanse. Hva er noen andre må ha ingredienser? Vel, du vil definitivt steke litt løk og hvitløk som base. Så liker jeg å tilsette fersk basilikum, oregano og en skvett rødvin. Rødvinstilsetningen høres ut som om det virkelig ville utdype smaken. Jeg tar notater. Absolutt. Og ikke glem å la det småkoke en stund for å virkelig la alle smakene smelte sammen. Godt å vite. Er det noe annet jeg bør huske på når jeg lager sausen? Kanskje vurdere å steke tomatene først for å intensivere deres naturlige sødme. Og sørg for å smake og justere krydderet etter behov. Utmerkede tips. Tusen takk, Anna. Jeg føler meg inspirert til å komme meg inn på kjøkkenet og begynne å eksperimentere. Jeg er så glad for at jeg kunne gi litt nyttig veiledning, John. Gi meg beskjed om hvordan sausen din blir. Vil gjøre det? Jeg er sikker på at med anbefalingene dine vil det være helt deilig. Setter pris på at du deler ekspertisen din. Selvfølgelig. Glad for å hjelpe. Kos deg med matlagingsprosessen. Og god appetitt. Takk igjen, Anna. Vi ses senere.
Leksjon 9. Øyboere i Sør-Stillehavet. Hei, Anna. Jeg leste om urbefolkningen i Marquesas og Tahiti i Sør-Stillehavet, og jeg syntes historien deres var veldig fascinerende. Å, det er interessant. Hva lærte du om dem som skilte seg ut for deg? Vel, fra det jeg samlet, var de et bemerkelsesverdig høyt og fysisk imponerende folk. Wow, det er ganske bemerkelsesverdig. Jeg kan bare forestille meg hvor slående statusen deres må ha vært, spesielt tilbake i den tidsperioden. Definitivt. Regnskapene beskriver dem som i gjennomsnitt godt over 6 fot høye. Utrolig. Jeg lurer på hvilke faktorer som bidro til deres eksepsjonelle høyde og fysiske dyktighet. Det ser ut til at det sannsynligvis var en kombinasjon av deres opprinnelige kosthold, aktiv livsstil og kanskje til og med noen genetiske faktorer. Det gir mening. Å leve i et så tropisk, ressursrikt miljø ga dem sannsynligvis en reell fysisk fordel. Nøyaktig, og de var også kjent for å være ypperlige navigatører og sjøfolk, som krysset det enorme Sør-Stillehavsvannet. Det er så imponerende. Nivået på ferdigheter og kunnskap som kreves for den typen reiser med åpent hav, er virkelig bemerkelsesverdig. Absolutt. De var virkelig et bemerkelsesverdig folk, med en rik kulturarv som fascinerer meg. Jeg kan se hvorfor historien deres ville fange interessen din. En slik unik blanding av fysisk dyktighet og maritim kompetanse. Definitivt. Jeg er veldig ivrig etter å lære mer om deres tradisjoner, kunst og sosiale strukturer også. Det ville være fascinerende å dykke dypere inn i urfolkskulturene i den regionen har en så fengslende historie. Egentlig? Greit, jeg burde nok la deg gå, men takk for at du prater om dette med meg, Anna. Selvfølgelig, John. Jeg liker alltid å lære om nye kulturer og historiske perspektiver med deg. Likeledes. Vi ses senere. Leksjon 10. Piknik med et formål. God morgen, Anna. For en strålende dag for en piknik, synes du ikke? Absolutt, John. Jeg er så spent. Men du vet, vi har ikke bare en vanlig piknik i dag, ikke sant? Det stemmer. Vi har planlagt en spesiell begivenhet. Jeg gleder meg veldig til det. Meg også. Jeg gleder meg til å komme meg ut i frisk luft og nyte god mat med et formål. Nøyaktig. Dette er ikke hvilken som helst gammel piknik. Vi bruker den som en mulighet til å gi tilbake til samfunnet. Definitivt. Jeg elsker at vi gjør dette til en veldedig begivenhet. Hva hadde du i tankene? Jeg tenkte vi kunne pakke litt ekstra mat og forsyninger for å donere til det lokale krisesenteret. Fantastisk idé. Jeg er sikker på at de virkelig vil sette pris på støtten, spesielt når været varmer opp. Absolutt. Og jeg tenkte også at vi kunne samle inn forsiktig brukte klær eller husholdningsartikler folk vil donere. Det er genialt, John. Det er en fin måte å rydde opp og hjelpe de som trenger det samtidig. Nøyaktig. Jeg vil at denne pikniken skal handle om mer enn bare å nyte godt selskap og god mat. Jeg kunne ikke være mer enig.
Det er den perfekte sjansen til å spre litt vennlighet og gjøre en reell forskjell. Definitivt. Greit, jeg har piknikkurven pakket og klar til bruk. Skal vi dra ut? Ja, la oss gjøre det. Jeg er så spent på å se hvor mye vi kan samle inn for å støtte lokalsamfunnet. Meg også. Dette kommer til å bli en fantastisk meningsfull dag. Videre til piknik. Leksjon 11. Idédugnad for en sak. Hei, Anna. Jeg ville følge opp med deg om den ideen vi diskuterte forrige uke. Absolutt. John, jeg har tenkt mye på det, og jeg er veldig spent på å dykke inn. Fantastisk. Jeg er glad du fortsatt er om bord. Jeg tror dette kan være et virkelig effektfullt prosjekt. Definitivt. Hva hadde du i tankene når det gjelder neste trinn? Jeg er ivrig etter å få ballen til å rulle. Vel, jeg tror det første vi bør gjøre er å sette opp et møte for å finne ut detaljene og brainstorme videre. Det høres ut som en flott plan. Når vil fungere best for deg? Jeg er fri stort sett når som helst neste uke. La oss se. Hva med tirsdag ettermiddag? Fungerer 2:00 for deg? Perfekt. Det fungerer bra for meg. Jeg blokkerer den tiden i kalenderen min. Fantastisk. Jeg gleder meg veldig til å dykke dypere inn i dette og komme med en solid plan. Samme her. Jeg kan allerede se for meg den positive effekten dette initiativet kan ha. Meg også. Greit. Jeg skal sørge for å sende over en møteinvitasjon med alle detaljene. Høres bra ut. Jeg skal holde øye med det. Dette kommer til å bli så spennende. Absolutt. Ok, jeg lar deg gå for nå, men vi ses på tirsdag. Perfekt. Kan ikke vente. Vi sees senere, John. Du også, Anna. Ha en flott hvile av dagen din. Leksjon 12. Utvide familien. Hei, Anna. Jeg leste denne inspirerende artikkelen om hvordan denne ideelle organisasjonen stadig når ut for å utvide og forstørre familien. Wow. Det er virkelig fascinerende. Jeg elsker ideen om å bevisst jobbe for å vokse og løfte et samfunn på den måten. Absolutt. De ser ut til å ha en veldig helhetlig, støttende tilnærming, ikke bare å tilby tjenester, men virkelig løfte folk opp. Det er så beundringsverdig. Det må utgjøre en enorm forskjell i livene til de er i stand til å nå og få kontakt med. Definitivt. Artikkelen fremhevet hvordan de fokuserer på å bygge meningsfulle relasjoner og fremme en følelse av tilhørighet. Det er et så viktig aspekt som ofte blir oversett. Å skape det sammensveisede samfunnet kan være virkelig transformerende. Kunne ikke vært mer enig. Det går utover bare å møte grunnleggende behov. Det handler om å pleie hele personen. Nøyaktig. Og jeg forestiller meg at det dirker en fantastisk syklus av støtte og empowerment i organisasjonen. Definitivt. Det høres ut som om de har et veldig forskjellig, verdidrevet oppdrag i kjernen. Det er så inspirerende. Jeg vil gjerne lære mer om deres spesifikke programmer og initiativer.
Meg også. Jeg er veldig nysgjerrig på å dykke dypere inn i hvordan de gjør dette arbeidet på et praktisk nivå. Absolutt. Det er den typen tilnærming som jeg tror kan replikeres og ha stor innvirkning i lokalsamfunn overalt. Avtalt. Jeg føler meg motivert for å se om det er noen lignende organisasjoner i vårt område som vi potensielt kan bli involvert i. Det er en fantastisk idé, John. Å samarbeide med en slik gruppe kan være utrolig givende. Definitivt. Ok, jeg må gjøre litt research og se hvilke alternativer som er der ute. Dette har vært en veldig inspirerende prat. Jeg er så glad for at du delte dette med meg, John. Det er den typen historie som virkelig minner deg om kraften i samfunnet. Kunne ikke sagt det bedre selv. Ok, jeg burde nok gå, men jeg setter pris på at du tok deg tid til å diskutere dette med meg. Selvfølgelig, når som helst. Jeg gleder meg til å høre mer om hva du finner i forskningen din. Vil gjøre det. Ha en god hvile av dagen, Anna. Vennligst abonner, liker og del kanalen vår. Din støtte hjelper oss med å lage mer flott innhold. Takk skal du ha.